Jeg kneler og rekker hendene frem, enn skjønt jeg hører ditt nei. Ta disse blomster med takk for dem du pyntet med på min vei. Jeg ser deg blusse som rosene nu, og slå dine øyne ned. Kan hende kommer du mangt i hu av sorg og av kjærlighet. Din gråt har dugget mitt sinn som regn. Ditt smil var min sol igjen. Du skapte av verden en vakker eng, og min sjel ble en have i den. Det blomstrer i haven nu, og dufter fra alle bed. Kom ikke mer din sorg i hu, men bare min kjærlighet.